Nå skal vi snakke litt om den femte strykekvartetten til Bela Bartók. Den skrevet i 1934 i løpet av en sommermåned. Og med tanke på hvor mye noter som i denne kvartetten, så høres det ganske heftig ut. Denne kvartetten ble også urframført da i 1935 av Kolich-kvartetten. Og på dette tidspunktet så var jo Bela Bartók en stor komponist og toneangivende komponist. Den kvartetten her organisert i det som kalles en bueform, og da det fristende å vise det. Så her de 5 satsene i verket, 1, 2, 3, 4, 5, og de slik da at første sats og femte sats ligner på hverandre på mange måter i karakter. De veldig utadvendt, virtuose, komplekse satser, og så det som en kontrast til de, så det andre sats og fjerde sats, som tilhører det som kalles Bartóks nattmusikk, nesten en egen stil. Vi kommer tilbake til det. Også innenfor der i sentrum så det også den tredje satsen, scherzo, som i midten da. Men de 2 komplekse og lange de 2 yttersatsene da. Så vi skal begynne med å snakke litt om dem. Og da det naturlig at vi hører litt av åpningen fra hele verket som kommer her. Og det vi kan legge merke til her, at hele verket begynner unisont, så dere spiller et motiv som en tonegjentakelse, og så delte det seg i 2 skikt, så da var det dere 2 mot dere 2, og så kom det en litt kontrasterende del hvor alle 4 var som selvstendige stemmer da. Og la oss nå høre litt fra starten av femte sats, som også begynner unisont. Ja, nå hørte vi litt fra femte satsen. La oss gå tilbake til første sats, som har en del kontrasterende deler. Og her får vi bare et eksempel på det, i et parti som jeg synes nesten foregriper den nattmusikken i andre og fjerde sats, hvor vi får et slags åpent, mer transparent landskap, og mange forskjellige spilleteknikker i sving samtidig, og en tydelig sånn dialog mellom alle dere 4 da. Så spill det nå fra opptak til 45 og frem til 63 i første sats. Og det vi kunne høre til slutt her var jo at han plukker opp tråden igjen helt fra starten av verket, ikke sant? Med disse repeterte tonene, som liksom hovedmotivet da.
Ok, la oss gå tilbake til femte sats da. Som jeg har nevnt, så den monotematisk. Altså det nesten bare ett tematisk materiale gjennom hele satsen, som varieres med litt forskjellig tempo opp og ned, og masse forskjellig harmonisk som skjer da. Men det også noen ganske morsomme partier hvor han nesten parodierer seg selv, og det skal vi høre litt på nå da. Og dette jo også skrevet i 1934, men det litt sånn, assosiasjoner i hvert fall for oss i dag litt sånn tegnefilmaktig. Det nesten Mickey Mousing på noen steder der også. Og da tar vi fra takt 497. La oss høre nå et annet veldig morsomt parti fra denne finalen, hvor det nesten som han parodierer seg selv. Så nå hører vi et litt lengre strekk hvor det dette veldig energiske kjøret, som han så plutselig bryter av med noe helt motsatt. La oss høre på det. Ja, så det som skjer at andrefiolin spiller et hovedtema, men i halvt tempo, også på den enkleste strengen, så det låter litt sånn enkelt, og så kommer førstefiolinen liksom en halv trinn for høyt, så det låter litt sånn skjevt, og under det så det en sånn klassisk Alberti-bass, som det kalles, så det blir som en helt sånn, han punkterer sin egen stemning, og så går han tilbake igjen til dette veldig energiske. Hvis vi skal høre resten av satsen, så tar vi det på festivalen 17. november.